Jeg hadde nettopp begynt i 3. klasse på videregående. Jeg sto på badet en morgen i februar 2012. Så oppdaget jeg at det var noe i mitt høyre bryst som ikke hadde vært der før. Så fikk jeg da vite den dagen at det sannsynligvis var kreft. Her blir det bort med pupper, og håret kommer til å forsvinne. Man kan vel ikke si at man føler seg så veldig selvsikker og vakker og sånn, uten hår og i en bryn og med et bryst som ikke så så fint ut. Man føler seg ikke som en dame da, uten hår. Det har vært en fantastisk reise fra dag én. Bare det å være i liksom forestillingsmodus én har vært så utrolig deilig. Å få lov til å være litt sexy igjen. Jeg tror det var på tide at noen kom inn og endret den oppfatningen. Bra å bare tenke at kreft er en person som ligger i en seng.